siste søndag. Nå tror jeg Markus faktisk trenger rullatoren litt til. Kom til meg, du, Markus. Du, hvis jeg blir sånn og jeg blir så gammel som deg, så er jeg kjempefornøyd. Hæ? Trine, hva syns du? Jeg tar meg i at jeg sitter og ler, og jeg ler ikke av deg, men jeg ler definitivt med deg. Fordi også å formidle danseglede på den måten her, det er jo bare helt fantastisk. Det er virkelig. Og det er jo mye av det dans handler om. Når det er sagt, så selve teknikken i samba, så synes jeg du løfter mye bein, og det, når du står stille, så bruker du kroppen din, men selve bevegelsesmønstret i samba, det synes jeg ble litt subbete. Nei, men i all verden, ja. Egor. Markus, jeg digger deg, det er helt rått. Du har så mye dans i kroppen, altså det kan bli litt disco innimellom. Så da var jeg litt skuffet. Disco blir kjesen i skjønnsangbein, ja, det er rart. Jo, men altså, for samba skal være litt mer sei da, men herregud for et show da. Så, fantastisk avslutning. Merete? Nei, det er mulig det var noen sånn småruskemaskinerier, men det blåste jeg. Det var utrolig lekent, det var lett, det var samba, det var disco. Bare pass på, altså du er en showmann uten sinnssyke. Pass på at ikke du glemmer partneren din. Husk at det er partneren hans. Du er sammen med henne hele tiden, og... Ja. Du glemmer ikke meg, du, Markus. Hvem? Du glemmer ikke meg. Nei, jeg glemmer ikke meg. Men du, hva synes du om tilbakemeldingene? Du, jeg synes det er kjempe innenfor. Alt de sa korrekt, kan jeg si noe imot det, liksom? Er det lov? Nei. Nei, det var kjempebra. Jeg synes det er bra å være enig, for da får man gode karakterer. Ja, ikke da, vi kan jo se.